Når vi tror på Jesus, så vil vi også oppleve et fellesskap med andre mennesker som også tror på ham. Men det fellesskapet er ikke bare noe tilfeldig. Det er noe som faktisk er villet av Jesus selv, og da han kalte mennesker til å følge seg, da han kalte sammen disiplene, apostlene, da var det nettopp for å grunnlegge en kirke. Og det ser vi kanskje aller tydeligst på pinsedagen, når apostlene mottar den hellige ånd og forkynner evangeliet, forkynner Jesus Kristus for alle menneskene som er i Jerusalem. Og det fortsetter i dag. Kirken fortsetter sånn som apostlene. Vi forkynner det glade budskap for mennesker i hele verden i dag. Noe av det som apostlene forkynte, noe av det som hadde hendt med Jesus, ble skrevet ned i evangeliene, i brevene i Det nye testamentet. Så noe av det vi tror på er blitt skrevet ned og formidles videre på den måten, og da kan vi si kanskje det viktigste. Men det at vi er kirke, det at vi er et levende fellesskap, det at vi samles for å bryte brødet, det er noe som skjer i dag. Det er ikke bare en historie fra 2000 år siden, men vi er kirken i dag. Vi er et levende fellesskap, og det som er troen vår, det som er sannheten som vi forkynner om Jesus Kristus, det har den katolske kirke nettopp i den skriftlige overleveringen i Bibelen, og i den muntlige overleveringen, i den levende tradisjonen som vi lever